Ok, nå da. Der oppe i ringa. Da overvåker alt derfra. Testing, testing. Hører du meg? Over. Ja. Ok, vær ekstremt forsiktig, men ikke så forsiktig at det går utover vaskedammen til veidighet. Finn balansen. De minste feiltrinn vil avsløre deg. Da er du dev. Kommer du på fredager da? Ja. Er du norsk? Jeg klarer beskjed om at jeg skal være den norske vaskedamen. Helvete. Du må snakke norsk. Ja. Jeg er norsk. Hva heter du? Kari Sætredølstad Fjell. Jeg kan godt lide å gjøre rent i huset. Artig dialekt. Hvor er du fra? Si at du er fra Toten. Jeg er fra Toten. Nei, Alta. Og Alta. Toten, Alta? Ja, i Norge. Mitt hjemland, som har 5,2 millioner innbyggere, og et areal på 385.680 kvadratkilometer. Jeg kan godt lide brunost med makrell i tomat. Det gjør det. Innbære. Å, hjelpes. Ja, du har alt du trenger, ikke sant? Så er det bare å sette i gang og vaske. You need to pay extra attention to the hallway outside the bathroom. We had a complete moron over for dinner last night. And he puked nuts all over the floor. Okay, baby. Da ringer jeg til pappa og hører hvordan det går med mamma intervjuet. Og så vasker du overalt, men ikke på kontoret. Kapis? Ja, hei, pappa. Hva mener du? Hun fått seg nå? Føler seg dårlig? Hun ikke døde. How was school, baby? Bra, mamma. Did you pass the exam? Mm-hmm. Oh, that's nice, baby. Yes, det funker. Skal vi se på deg, syke jævel. Det var en. Bare to igjen. Yes, da fikk vi planta nummer to. Nå trenger vi en til på den andre siden av rommet. Kom deg ut. Helvete! Du blir avslørt.